Da er vi direkte inne fra Skippergata hos Lene på nummer 1. Yeah! Pizza show! Ja, og klokka er 10 på formiddagen, men det er aldri for tidlig for pizza. Aldri. Nei. Ah, nei. Så da nå tror jeg vi faktisk kommer til å ha litt sånn ekstra tår oss, så dere som er i området må komme og smake. Ja, og det tenker jeg, det lukter helt fantastisk her. Og vi skal få demonstrasjon, for det er hus- og hjemuga i Kvadraturen. Og vi begynner rett og slett i utelivet vi, men som er absolutt en opptur for hjemmelivet også. Og det er pizza og show på nummer 1, og jeg har med meg min kollega Rolf. Hallo, hei. Hei, du står rett og slett og laver litt pizza på du, kvisten. Du, jeg måtte lage pizza på kvisten, for jeg er jo en Oni-tilhenger selv. Og så spurte Lene om, kan ikke du komme og vise litt hvordan du gjør det? Så tenkte jeg, ja, det skal jeg faktisk bjuda på. Så nå skal vi lage oss en, det er jo neste veke, så skal vi jo ete litt mer grønn der i byen, Heidi. Så derfor så skal vi lage en vegetarpizza i Oni 16 i dag. Oni 16, og det, mens du triller pizza deg her, hva er Oni 16 for noe? Oni 16 er jo den store pizzaovnen til Oni, den kommer i to varianter. Oni 12, det er 12 tommer, og Oni 16 med 16 tommer. Det som er forskjellen på det er at Oni 16 har en elbrenner. Hvis du ser inn i ovnen, så har den da brenner både på siden og bak, mens den litt mindre Oni 12, den har bare en brenner bak. Så denne her kan du ha litt større pizzaer i. Deigemner på kanskje 250 gram, som jeg skal gjøre i dag. Mens den andre kan du ha litt mindre pizzer i, for eksempel deigemner på 220 gram. Og fordelen med denne, det er vel at den går på gass? Definitivt. Det er rent og hurtig, og vi har varmet opp ovnen. Vi skal jo sjekke temperaturen med sånn IR-termometer. Men han går på gass, varmer seg opp på 15-20 minutter. Vi tar en kikk hen. Nå var det litt varlevering samtidig her, men vi skal altså få demonstrere pizzaovnen. Og det er kanskje noen av dere som ser på nå som har vært bitt av pizzabasillen i sommer eller i fjor. For det har altså vært et av it-produktene i heimen når vi har suttet hjemme i korona. Det er at vi må ha en pizzaovn. Og Oni, kona, det er en av de modellene som Lene og Coop nummer 1 selger. De er eneforhandlere av det inne i byen her. Du må nesten si litt mer om hva du har av utstyr og så videre. Ja. Det er jo det som er veldig gøy. Først altså, kan jeg jo si, de som kjøper nå ovn denne uka, enten om det er Koda 12 eller Koda 16 som vi laver pizza i dag, så gir vi 10% på alle tilbehørsprodukter. Og det er jo alt fra, du har denne her fantastiske pizzakutteren. Der er det noen gavetipser ut til de pizzagikene som allerede har sikret seg en ovn. Dette kan du jo også bruke selvfølgelig utenom at du har ovnen, men hvis du kjøper ovn så får du med. Vi har fjøler i forskjellige størrelser, og der har du en litt sånn grei kant, altså, så det er lett også hvis du vil bage på denne pizzapladen og skyve den inn i ovnen. Du, Lene, ja. vi må tilbake til tilbehøret, ja. Men først, for nå holder Rolf på som harde livet. Ja. Du må jo gi, for til dere som ser på, Rolf har rett og slett vunnet en sånn pizzakonkurranse på Vansa i gang. American Festival. Jeg vant American Festival på pizza, så jeg føler du må gi oss, for det at mange av oss laver jo pizza. Hva er det du egentlig, hva er trikset du har her nå? Du, nå skal vi lage en vegetarpizza, og jeg har hatt tomatsaus i bånd. Jeg har ost, og så har jeg hatt på litt karamellisert rødløk. Jeg har bakt søtpotet og litt marinert sopp. Og nå skal vi bruke denne platta, for nå skal vi snart steike. Og det som da skjer er at vi går inn her. Det er jo alltid litt spennende. Tips nå som dere skal få, det er full gass i mellom hver steiking, så skruer du ned ovnen når du steiker, der du bedre kontroll på varmen. Okay? Det tror jeg vi må si en gang til. Dette er et hack der man får med der. Nå står ovnen på fullt og brenner fullt inni her. Og mange grader er det? Nå skal han, vi teste gradene. Det må vi jo lære oss. Og da har du et eget sånn et IR-termometer, og det er, den er 400 og nesten 500 grader nå. Ja, det tar sånn ca. 20 minutter på den store ovnen igjen til å komme opp i det. Yes. Og så skruer jeg da ned varmen til bånd når jeg skal legge pizzaen. Sånn. Det trikset der er lurt å ha. Også, all right. Let's go in. Yes. Der er vi. Nå, Lene. Ja, vi sventer. Og det, men det skjer fort, skjønner du. Det skjer veldig fort. Ja.
Jeg tog tida i start når vi lavede en prøvepizza her, og da gikk det 1,5 minutter. Og det du skal se nå, det en Oni Turning Peel, som sånn, den fantastisk bra å bruke når du skal steke pizza, for du nødt til å snu pizzaen inn i ovnen, for ettersom du brenner på to av sine. Og nå har den litt bedre kontroll her nå, det egentlig veldig ok, for da, og jeg har ikke lagt den helt innad heller, ser du. Der litt mer kontroll på når jeg skal snu, men få tak i den, og så kan du begynne å tviste den forsiktig. Og når du ser at kanten her blåser seg opp, og begynner å karamellisere seg, da det på tide å snu den, for det går utrolig fort med 500 grader i ovnen. Men du har den på det laveste nå, jo? Nå har jeg på det laveste, og den skal stå på det laveste nå helt til pizzaen skal ut. Men skrur du opp igjen på fullt igjen når du tar den ut? Og når jeg tar ut pizzaen, så setter jeg opp ovnen igjen til full gass, for da, så at den blir godt oppvarmet til neste pizza skal inn. Nå må jeg bare passe på, for jeg ser at jeg har fått litt bobler bak der. Hølle det vel like nå, for nå ser du, her ligger deigen veldig tett på, da vil det skje veldig mye fort her. Bytte med den litt inn, her ser man at kanten begynner å bli fin, og få denne her litt sånn kjennetegne av skorpa som blåser seg opp. Det tegnet på en god italiensk napolitansk pizza da. Du, Rolf, du lagde deigen i går, ikke sant? Denne deigen har jeg lagd i går, men du må ikke planlegge det så veldig godt. Du kan bruke helt ferdig pizza deg hvis du vil det, men det klart at hvis du har lyst til å geeke litt, så finnes det en app som heter Pizz-app, som utrolig bra. Der får du greie på alt du trenger av deigprosent og i forhold til vann og i forhold til sånn. Og så skal du få et siste tips, for nå begynner denne å bli ferdig. Løft den litt opp mot brenneren de siste sekundene, så du får karamellisert den på toppen. Og ut kommer pizzaen. Hei, vegetarpizza! Se, se hvor deilig. Ja, nå ble jeg så ivrig her at mikrofonen kom inn i bildet litt til meg. Den lukter jo helt fantastisk. Den er mer grønt, og vi skal ha på litt deilig pesto. Pesto, ja. Ja. Og det jo sånn som vi har her hos oss på nummer 1. Masse deilig tilbehør. Pesto må man ha. Sånn. Ja. Så velger jeg å ha på litt ekstra salt. Litt pepper, og så vet jeg at Lene har en kjempegod chili olje, den skal ha på litt grann av. Men den fra Greenomic, har du lært i dag? Ja. Ikke sant? Så den blir også sånn. Og da... Jeg tror den skulle bli spicy og god. La oss bare gjøre det skikkelig fint da. Ja. Sånn! Velbekomme, og Lene, du har jo en rå pizzakutter. Ja, nå vis hvordan den fungerer. Vi ser om den funker. Nå setter jeg Susanne kan kanskje hente noe mer rucola. Vi skal jo lave en til, skal vi ikke det? Jeg tror vi må det. Denne her er jo bare helt rå. Jesus. Ja vel, jeg kan jo bare hive denne her hjemme. Det kjente jeg jo bare nå. Det er bare å hukke dere pizzahjulet til denne her. Ja, men dette er jo litt sånn første forsøk her for meg også i dag. Men det er jo veldig greit å se at det fungerer. Nami, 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 nami. Ja, altså hvis det noen nå som befinner seg i nærheten av hjørnet Skippergada Kirkegada, så nummer 1, så er det bare å ta turen, for det her lukter det utrolig godt, så det å, du kan få en smaksprøve. Visst kan du det, vil du ha? Kom, nei. Det er jo viktig å huske på kundene også, at ikke vi har glemt de her. Ja, det er jo sånn da, Lene, du er jo en forhandler av denne pizzamodellen i byen her. Ja, ja, kjempegøy. Ja, og det, du har solgt ganske mye av de i sommer. Fra første dag vi fikk de inn. Det var jo nå helt på månedsskiftet i juni-juli. Så, men da er det jo bare å by på seg selv og legge ut, og bare har solgt så mye pizza om nå. Og det er klart, det er jo, den har jo vært på markedet, så det er jo ikke noe nødvendigvis et nytt produkt, men at vi er alene om det i byen er jo bare kjempegøy. Jeg tenker jo litt sånn, de finnes på kjeder og disse tingene, men det er jo mye hyggeligere å komme til meg og kjøpe en sånn en pizza. Ja. Og så er det jo veldig bra å gjøre det denne uka her, som det er hus- og hjemmeuka i Kvadraturen, for da får du 10%. Og så har jo du veldig mye tilbehør. Og jeg må jo innrømme at jeg har en sånn en hjemme av den store modellen. For de av dere som lurer, stor eller liten, da tenker jeg at det går litt på faktisk hvor mye plass du har, og mange mennesker du har. Så hvis du er en enmannsutholdning, så tror jeg det holder mer enn nok å ha den lille. Mm. Men hvis du vil ha litt gjester på pizza og så videre, så får du jo lagt større pizzer i denne. Takk mye plass, vi bare løfter den opp og ned og sturer den litt vekk mellom hver gang vi. Ja.
Og det kan jo være det som er litt forskjell på det, den som er da koda 12 og denne som er koda 16. For det er klart at den som er koda 12 kan jo være veldig lett å dra med seg, for der får du jo også trekk som du kan bære den i. Vil du ha den med deg på hytta, eller vil du ha den ned på brygga, og, altså at det er enkelt å frakte opp og ned, så er jo den veldig grei. Men det som du sier, at er du mange, så er jo den super, den koda 16. Ja, få litt større pizza. Ja. Men du har masse spennende tilbehør som jeg kjenner, det har ikke jeg hjemme, så jeg er på tide å oppgradere. Det er julepresangene omtrent. Ja, og jeg i hvert fall vil si at de to viktigste produktene som en må ha utenom ovnen, det er jo spaden som du kjører inn pizzaen med, og så er det jo den turning-pilen som er han, Rolf bruker nå inn i ovnen når han snur den med. Det er jo, den ser jeg jo allerede, er jo et must. Så den kommer utenom, og så har vi jo også, nå målte du gradene i samme episode. Det gjorde du ikke det. Yes. Du selger også sånn, jeg kaller det grademåler da, men det heter jo noe annet. Ja, det er en grademåler. Og så har vi jo også børsten, jeg vet ikke hvor den ble av, men du har jo også for rengjøring, både skrabe og børste. Det var ikke så greit. Ja. Ja, for det kan jo bli litt søl. Og så er det jo utrolig, utrolig fint. Altså med alle produktene som har Oni-logoen på seg. Og vi fikk jo også bordene her nå i forrige uke. Ja, nå skal vi se her på de. Så de er jo helt glimrende til både å bake på og ha ovnen på. Og veldig kjekt, for du må bruke litt av plass når du baker ut, så ha ingrediensene under. Perfekt, altså. Ja, her ser vi han har linet opp. Og det er jo lette bord på hjul, så du kan bevege dem rundt på terrassen. Ja, og det er også brems på det. Så jeg vil også i hvert fall si til tilleggsproduktene som vi har, så er det jo 10% denne uka. Der får også meg på kjøpet en sånn en kokebok fra Oni. Det har litt med historien de sin. Og du kan også få, der er det jo litt sånn oppskrifter nå, kommer Rolf med en til. Og den er verdi 349, denne kokeboka. Og utenom kontakter på der 10% til tilleggsproduktene. Nå er det pizza i ovnen. Det er jo det vi synes er mest spennende. Der har vi lagd en kombinasjon av, vi måtte ha litt den, han har jo også litt pepperoni på. Og nå... Litt pepperoni, så nå, det er ikke Green Week Challenge som det gjelder, det er neste uke. Ja. Da skal vi bare spise grønt i... Og da kan vi ta den grønne pizzaen, da skal vi bare spise grønt og oppfordre alle til å gjøre det samme. Og kanskje vi skal rett og slett skal være så frimodige at vi skal legge ut oppskriften på den vegetarpizzaen i kommentarfeltet etterpå, så vi kan prøve den hjemme. Det tror jeg vi skal gjøre, faktisk. Ja, det gjør vi. Fordi det er jo stadig flere som enten er vegetarianer eller har en vegetarianer i heimen, og da går det fortsatt an å spise veldig god pizza. Du, mens denne her står og steiker, jeg vet ikke om de har lyst til å prøve smaken, så damene der borte, eller hva tror vi? Vi må jo få teste resultatet også. Nå er det pizza-yrhed hos nummer 1. For de av dere som er kommet på, så er det pizza og show akkurat nå på hjørnet av Skiffergada Kirkegada hos nummer 1 gaver og interiør. For vi har hus og hjemmeuger i kvadraturen, og vi har valgt å begynne egentlig med gamle hjemmets kjerne, og det er jo kjøkkenet, og nå er vi på utekjøkken. Kanskje noen lurer på, er dette en pizzaovn du kan bruke inne? Da kan jeg si av personlig erfaring. Ja, det går, men det blir litt sotete kanskje. Så jeg har vel planlagt at pizzalagingen med denne ovnen i vinter, det skal foregå i garasjen. Det er perfekt å sette det i garasjen, ja. Og så kan du jo selvfølgelig nyte, det er jo greit å bare fyre den opp. Gjøre dette ute, baket ut, og så går du bare inn, og så kan du stå under et halvtak eller et eller annet sånt og gjøre det, så har du glimrende mulighet til å kjøre pizza til langt ute i jorden. Ja, nå klarer ikke jeg å vente lenger. Da får vi en dom her. Pizza til frokost, det går veldig fint, og spesielt når det er en grønn pizza. Og Lene, hva synes du om vegetarpizzaen til spisegrøntuka? Ja, men den har jeg ikke begynt på. Du, mens du spiser nå, så må du gjøre klart til, for nå kommer det en ny pizza. Er det klart? Er den ferdig? Ja, den er ferdig. Du, det er jo også et poeng for dere som ser på, at dette her går veldig raskt. Nå bruker Rolf cirka... Hvor lang tid har du brukt på en pizza? Jeg har kanskje brukt, for jeg setter ned for å være litt på sikre siden, i hvert fall halvannet minutt, kanskje litt mer. Jeg bruker litt lengre tid, synes det går fint, men nå har vi jo lagd 3 pizzaer her under nesten livesendingen, så dette her går veldig bra. Ja. Altså, så gøy! Og vet du hva det som er? Det går unna. Det er jo det som er, men det som er, det er jo så sosialt.
For det er jo bare klart at du setter masse ingredienser ut på bordet, og hver og en kan jo lave sin egen pizza. Hver og da, når du har besøk. Så det er jo skikkelig... Men da kan jeg også dele noen tips. Det er ikke lurt å få på mye saus, for da kan det bli litt krasj. At det blir litt sånn bløtt. Kjør litt lite på, ja. Det er absolutt... Og heller ta toppinger etterpå. Ja, eller lave mange små pizza med ikke så mye fyllt på. Og da snakker jeg personlig erfaring at det kan jo bli noen flykrasj av og til inni her, hvis du er litt for ivrig i tjenesten. Ja, ja, jeg ser den. Tror du noen lurer på hvor mye de koster i ovnene? Det er mulig. Hva er det vi må ut med for å forsikre oss noe av dette? Den vi har lagt pizza i dag, som heter Oni 16, den koster 6790. Og så har vi den som heter Koda 12, som er litt grann mindre, men helt ideell den også. Den koster 4590. Det er den, du får mye value for money, altså. Det gjør du. Det er god investering. Og jeg håper at det frister. Nå skal vi ha pizza og frokost. Ja. Så det er bare å komme, folkens. Og vet du hva, Rolf? Du er gullegård. Tusen, tusen takk som stilte opp nå på morgenen og instruerte Unicoda og pizzaovnene hos oss. Det var bare gøy. Ja, da skal vi spise litt pizza her på hjørnet, og så må dere følge med oss, fordi at Hus og Hjemuka, den fortsetter, fordi om vi nå får spise oss på pizza. For nå skal vi, senere i dag, så skal vi holde oss på kjøkkenet, og da skal vi til Svanekjøkken. Bli med!